Julie lurte på når livet egentlig skulle begynne. Oslo var med ett en helt annen by. Hun fikk seg nye venner. Møtte nye mennesker. Hun oppsøkte nye steder. Hei! Alva snakker om deg, det du som lager den gaupe. Det var da hun ble forelsket i ham. Ja, hvor mange klesskap skal du ha? Hvor mye kan jeg få? Dette var feil. Dette var ikke henne. Føler at jeg står sånn på siden av livet mitt. Hei. Det kan ikke skje noe mellom oss, ass. Nei. Jeg må bare kunne føle det, og bare være i det. Skjønner du hva du... Skjønner du liksom hva du ferdig med å gjøre nå? Skjønner du hva du ødelegger og hva det... Ja, selvfølgelig. At du bare går inn i nye greier hele tiden. Du føler at du ikke klarer å gjennomføre noen ting. Ja, jeg elsker deg. Men jeg elsker deg ikke.